God dag, og velkommen til Hammerfest. Torstein Flaktene fra Stage Dolls. Black Ingvars, Bøbben og Yogi. Velkommen til Hammerfest. Takk skal du ha. Admiral P er ditt stede. Hammerfest, one love. Velkommen til langt mot nord. Velkommen dit Bøbben og Yogi bor. Her oppe er vi store i ord. Nicke står sted nesten her som han og Tore. Jeg synes navnet her er veldig artig, for alle andre festivaler er også full av øl. Men det er bare én festival som heter Ølfestivalen, og det er denne Hammerfest. Så ingen forskjell, hvordan bortlig spert er vi er ute og råner med. Vi kaller det verdt, eller dere kaller det pappas i pia. Vi har låst det for nordlending. Hva er budskapet i den? Vel, vi tenkte oss ikke så mye om når vi skrev den, for i utgangspunktet er jo ikke vi nordlendinger, vi er jo finnmarkinger. Men ideen kom egentlig vel bare fra Unit 5 sin gamle låt «Jeg er nordlendinger», og så bare fant ut «Hei, det er kult refreng, vi stjeler det». Og vi fikk lov av Tore Hansen etterpå å bruke det, det var helt greit. Så, og så skrev vi bare rundt det en liten presentasjon av Finnmark da, for resten av landet. Ingen av dem prater nordnorsk dialekt, tror de er konger i uniformer. Klarer ikke å forstå nordnorske normer, kan de ikke stikke tilbake dit de kom fra. Jævla importerte purkaspiranter, de prøver å roe oss ned til ingen nøtte. Det her er mitt hjem, kommer alle til å flytte. Hvordan er en konsert med Black Ingvars? Ja, vil du se? Ja, gjerne. Her har du en blå tida. Her har vi i går. Ramla av scenen i går. Det, ja, det er rett så tuffe tag, altså. Så det går hardt for seg. Som du sikkert vet, så er ikke vi helt med. Det er ikke bare bo på en isbre. Har dårlig råd, bruker alt på sprit. Ja, det hele begynte når jeg var liten. Moren min, hun samlet på reggae-plater. Og da var det alltid at vi hørte forskjellige reggae som spilte da. Og så er det... Så det har alltid vært reggae siden jeg var liten som har vært der. Og ikke minst takker vi for været. Når vi kom ut av her så var det jo syden temperaturer. Vi glemte solkrem, men bortsett fra det så har vi både skjort. Sergen har blitt brun allerede. Jeg har blitt brun allerede, og det var bare på mellomlandingene i Tromsø. Vi har dårlige veier. Biler vi kjører, ja, de bruker meier. Vi har fått Nintendo 8-bit, DJ Bobo er kommet. Vi vet det blir et helvete show, og vi synes synd i dem som spiller etter oss. Vi skal bo i nord, helt til vi dør.